Jeg heter Linnea. Og jeg heter Ylva. Og vi er barnebibliotekarene her i Vestby kommune. Og nå får jo ikke vi komme på besøk til dere, eller dere kommer på besøk til oss. Så derfor har vi skrevet en historie som er bare deres. Og den historien, den er så ny at det nok noen navn enda en gang. Så det må dere hjelpe oss med. Ok? Nå begynner vi. Noen netter i en liten by langs den lange Oslofjorden kan du se en liten nisse komme løpende over gresset i parken. Han er nemlig på vei ut på eventyr. Hver gang tirsdag kommer før mandag, blir nemlig hesten hans levende. De andre dagene er den bare en bronsestatue som står midt i parken. Den lille byen heter Son, og hesten den heter Labo. Nissen heter Willy Knikkersen og kommer fra en stor familie med fjøsnisser. Han har slektninger på alle gårdene i hele Vestby. Han har til og med et søskenbarn på Gjøvik. Men Willy er ikke en fjøsnisse. Han er født med 7-milsstøvler på beina og vandrer med freidig mot gjennom hele historien. Og nå skal vi få være med. Ikke en lyd å høre. Nei, vent. En liten lyd er det. En liten subbende lyd. Som om noen trekker noe tungt etter seg over gresset. I et lite glimt, et lite lysblaff, ser en liten fyr sitte på en bronsehest. Så er både hesten og den lille fyren forsvunnet i løse lufta. Jeg blir stående helt stille. Så er jeg feil. Skjedde det? Og akkurat da jeg tenker at det bare er noe jeg har innbilt meg, lyser det opp igjen, blaff! Og tilbake er både den lille fyren og hesten. Jeg lister meg nærmere, men da får han øye på meg. Jeg ser at han gjør seg klar til å stikke av, men jeg roper, vent! Han stopper i spranget, fryser til i lufta. Han snur seg sakte mot meg. Hvem er du? Sier han. Jeg vil det, sier jeg. Jeg bor i huset der borte. Jeg fikk ikke sove, og da jeg så ut av vinduet så jeg en skygge som løp over plenen. Jeg ble både nysgjerrig og skremt, og så klarte jeg ikke å la være å gå ut. Og så jeg skyggen nok var deg, og så ble du og hesten bare borte i løse lufta. Ja, hvem er du forresten? Jeg er Willy Knikkersen. Jeg er oppdagernisse. Oppdagernisse? Hva er det? Det er en nisse som oppdager vel? Skjønner du ingenting, eller? Jeg synes egentlig det er en litt frekk måte å svare på, men jeg er så spent på å høre mer om hvem han er, at jeg ikke bryr meg om det. Men hva er det du gjorde med hesten, sier jeg. Jeg reiste selvfølgelig, svarer han. Ja, men reiste hvor? Og hvordan? Jeg reiste til en tid for lenge siden, sier Willy Knikkersen, og ser lengselsfullt på bronsehesten. Hva mener du lenge siden, sier jeg. Er det en tidsmaskin eller noe? Ja, det er akkurat det der, sa Willy. Eller egentlig et tidshull, for å være mer spesifikk. Det tar deg med til ting som har skjedd, så vi kan lære å forstå verden bedre. Hæ? Sa jeg. Alt i livet er læring, ikke sant? Sa Willy. Og hvordan kan vi best lære? Jo, ved å observere det som har skjedd. Å, sa jeg. Da skjønner jeg. Men egentlig forsto jeg ikke helt. Og det tror jeg han skjønte, for han så på meg med et oppgitt blikk. Vel, møt meg her neste gang en tirsdag kommer før en mandag, så kan du få se selv, sa han. Hæ? Sa jeg, og skulle til å spørre hva han mente, men akkurat da kom det et nytt glimt, og borte var hele fyren. Møte han her neste tirsdag som kommer før mandag, tenkte jeg med meg selv, men tirsdag er da virkelig etter mandag? Akkurat da bestemte jeg meg for at på hver natt i tirsdag fra nå av skulle jeg stå beredt ved hesten for å være med Willy Knikkersen på eventyr.